Hei, jeg heter Kari Postma og synger Katja i Katja Kabanova, som har premiere på Hovedscenen den 5. september. Katja er en kvinne som i utgangspunktet er veldig følsom og fantasifull, og har et rikt indre liv. Katja er dominert av sin svigermor, som ser hvem Katja er, og hører en mann som ikke forstår henne. Alle de murene som Katja har bygd opp for å beskytte seg selv, og for å prøve å passe inn i den hverdagen hun er i, de raser sammen når hun møter Boris. Alt det Katja har i seg, det kommer ut veldig voldsomt og veldig intenst.